Greni. Takk, president. Mitt spørsmål går til statsråd Sanner, så han kan få lov å komme tilbake. Mer makt og myndighet til kommunene heter er hovedoverskriften til oppgavemeldingen. Over tid har utviklingen gått i retning til mer statlig detaljstyring. Dette har svekket kommunenes handlingsrom. Kommunereformen vil legge et grunnlag for at flere oppgaver løses nærmere innbyggerne, står det videre i oppgavemeldingen fra Kommunaldepartementet. Regjeringen har begrunnet kommunereformen med et ønske om å gi kommunene flere og større oppgaver. Når oppgavemeldingen ble behandlet, så ble disse oppgaveoverføringene satt på vent i påvente til nye utredninger. Den største og mest offensive oppgavereformen regjeringen velger å gjennomføre er å ta skatteinnkreverfunksjonen fra kommunene og overføre den til staten. 1400 arbeidsplasser ønsker statsråden å fjerne fra rådhuset. Dette representerer viktige kommunal kompetanse som i kommunene inngår i en helhet oppgaver som skal videreføres som kommunal. Mener statsråden at forslaget om å statliggjøre overtagelsen til skatteinnkreverfunksjonen er i samsvar med intensjonene i kommunereformen om å styrke den kommunale oppgaveporteføljen på bekostning til den statlige? President, det spørsmålet har jeg vel nå besvart på i den forrige runden vi var igjennom. Jeg mener at det er fornuftig og riktig det grepet vi nå tar, hvor du får sterkere regionale miljøer som i større grad kan bekjempe svart arbeid, og hvor vi i tillegg også kan hente ut en effektiviseringsgevinst som blant annet kan brukes til å styrke kommunesektoren. Jeg mener at det er fornuftig, og jeg mener det er riktig, og jeg er forundret over at det spørsmålet stilles om igjen og om igjen. Så er det ikke riktig at man har satt oppgaven til kommunene på vent, snarere tvert imot. Det vi blant annet har sørget for er at kommunene har fått større rådighet i arealsaker. Og er det noe Senterpartiets ordfører og lokalpolitikere har etterlyst, så er det mindre statlig detaljstyring i arealsaker. President, der leverer vi. Der den forrige regimen overprøvde kommunen i 70% av sakene, så gir vi kommunene rett i minst 60% av sakene. Det er et viktig skritt, og i tillegg så kommer tjenesteoppgavene som blir lagt frem for Stortinget våren 2017.